Du som faen! Hvis du nå tror at du ser et live basketak på Push på Indre Kai, så er ikke det helt korrekt. Endre, dette var en øvelse. Du er politistudent. Fortell hva dere øver på her. Ja, jeg var jo da markør og var en aggressiv person som jeg var veldig umedgjørlig og hadde holdt på og brølt og skrikt med fornærmede. Så er det jo oppgaven til de andre politistudentene som skal begynne i praksisåret sitt og ta kontroll over meg. Han slår meg! Jævla idiot! Kommer du og oppfører deg sånn som måke i ferie? Kommer du nærmere noe som banker det, altså? Hei, seriøst. Hva er det? Skal vi ta på deg hånd igjen, eller skal du sitte fint i ro? Men altså, du er politistudent, du skal bli politimann. Hvordan var det å spille den andre rollen da? Ja, det er litt uvant. Jeg er ikke vant med denne rollen her som kan du si, skuespiller og aggressiv på byen, så det var litt uvant. Så må jo stille deg inn i det, men det handler jo om å spille litt på det, sånn at de spiller hverandre gode, da, så jeg må jo by litt på meg selv. Nå snakker jeg til deg, nå snakker politiet til deg, politiet er du still, ok? Ja. Kan du forklare meg kort hva som skjer her? Nei, Ta rolig, sa jeg! Hun begynner jo... Du snakker fortsatt ikke rolig. Nei. Her har vi en lokale kar fra Tysværvåg. Dette er første dagen din i uniform, og alle de andre studentene sin første dag også. Dere har jo øvd litt på dette her, men sikkert også uvant når du for første gang skal være skikkelig politimann og gripe inn i noe sånt. Det var varmt og litt sånn som det. Jeg fikk beskjed om at vi skal bare inn, og du kjenner jo allerede da at du begynner å svette litt. Ja, du kjenner jo pumpa begynner å gå. Så alt er jo, ja, du får jo adrenalin av det. 06, Fox 120 har kontroll på stedet. Selv om du selvsagt vet at dette er bare en øvelse, og dere øver mot andre politistudenter og sånt, er det litt spennende likevel når du går inn i situasjonen? Ja, du lever deg jo litt inn i det da, og så er det jo en kjempegod øvelse til det når vi skal faktisk ut på skikkelig da. Så jeg synes det har vært veldig kjekt å få prøve det før det skjer, eller før det er ekte. Nei, hun mener det at hun har sittet på et bord, og så har han kommet bort til henne og skreket til henne og sagt masse stygge ting. Sindre, dere ga oss altså skikkelig action på TV Høgland i dag. Hvordan synes du politistudentene klarte seg under dette lille basketaket? Nei, det har gått veldig fint i hele dag, så jeg synes de er godt forberedt, og det ser lovende ut. Ja, så dette er talentfulle politifolk? Ja da, absolutt. De er mye nytt og kanskje litt skummelt, men de klarer seg veldig bra. Det var så mye annet skjedde at de bare glemte litt ut, egentlig. Det går jo på kapasiteten, sant? Ja. Og det er helt greit. Dere har meldt kontroll, det er ingen krise i det hele tatt. Dere var litt sånn selvkritiske når dere evaluerte etterpå her. Hva følte du gikk litt på tverra? Det er jo det at det er så mye som skjer på en gang, og så er det mange ting vi skal huske på, og vi skal blant annet melde inn på sambandet her. Det var vi ikke så gode på akkurat her, i og med at det ikke var så mye annet som skjedde rundt, så det er jo egenevaluerende for å gjøre det best mulig. Men når dere er rundt på de diverse stasjonene her og får opplevd altså, forskjellige typer politiarbeid, gir det bare mer smak at du føler at du har valgt rett yrke? Ja, jeg håper det i hvert fall. Thomas, du er på en måte hovedveilederen for disse 28 politistudentene på Haugalandet. Hvor givende er det å ta imot en såpass motivert gjeng når de har vært her i veka? Ja, det er 4. dagen i praksis, og det er like kjekt hvert år. Og vi ser jo det at motivasjonen er veldig høy da. Og i dag er det første gang de er ute i uniform, og vi ser jo det allerede at det er noe med å lære seg å både prate med publikum og løse disse oppdragene de får rundt om i Haugesund sentrum. Her var det bråk på pub. Hva andre ting er det dere skal innom på disse forskjellige stasjonene? Og på de andre stasjonene så er det blant annet bilbrukstyveri, altså en person som prøver å stjele en bil, det er litt narkotika og litt husbråk da. Så det er litt forskjellig egentlig, så det er mye vi skal gjennom på en dag. Er det mye å tenke på i forhold til koronaen da, når man ser at det kommer med munnbind og så videre? Vanligvis skal jo inn avstand. Ja, heldigvis så har de instruktørene våre tenkt på det, så vi fikk beskjed om å ta på oss munnbind og hansker når vi gikk inn her, så jeg tror det er ingen fare for koronagreiene nå. De studentene er jo med dere ut på vanlige oppdrag, men hva myndighet har de da? Må de bare passivt stå og notere seg ting, eller får de være med aktivt da? Studentene har jo da politimyndigheten i da studietiden som de har, så de er både med på ordensoppdrag og etterforskning, forebyggende arbeid. Men nå innledningsvis så er det gjerne litt mer observasjon, og etter hvert så får de ta mer og mer del i
i tjenesten da. Ser du at enkelte av de vokser litt når de får på seg uniformen? Helt klart. Og det er jo en både flott dag, og det å komme rundt i bysentrum og møte publikum og slå av en prat. Og samtidig litt sånn usikkerhet da. Det er første gangen, og vi ser det at det er noe med å gå i uniformen og bli vant til den da. Absolutt. Første gangen i uniform i dag, hvordan føles det å gå gjennom Haralds gate? Hva følelse gir det deg? Nei, jeg synes jo det er ganske kjekt å endelig ha kommet så langt at nå får vi virkelig bruke den da. Så jeg ser veldig frem til det, altså. Så du kan ikke vente på å bli ferdig utdannet du, når du kommer skikkelig i gang? Nei, jeg gleder meg til å bli ferdig og stå der med vitnemålet mitt og forhåpentligvis jobb. Det hadde vært veldig greit.